I denne presentasjonen så skal jeg vise dere hvordan dere finner artikler i Svemed Plus. Det er en database som analyserer nordiske tidsskrifter. Det betyr at du mest sannsynlig skal kunne greie å finne norske, svenske eller danske artikler hvis du synes det er vanskelig å lese engelsk. Det første vi må gjøre, det er å få tak i databasene, og da må vi inn på internett. Når dere er inne på internett, så går dere til bibliotekets sider. Dere kan kjapt velge databaser. Trykke på den. Så kommer vi rett inn på bibliotekets hjemmeside. Svemed Plus er altså en database som søker i nordiske tidsskrifter, og det er den jeg er ute etter å finne i dag. Og da går jeg på S på den linja her nede. Må jeg komme meg litt ned på sida. Og der ser dere det står Svemed gammel versjon og ny versjon, og vi velger den nye versjonen. Da ser søkesiden slik ut. Ettersom jeg nå ikke har satt meg inn i de engelske ordene for fot- og leggsår og slik ting, så nå tenkte jeg at jeg skulle begynne å søke rett og slett fotsår på norsk. Da skriver dere inn i feltet her nede. Jeg har skrevet inn fotsår, og så trykker jeg rett og slett søk. Da går jeg litt ned på siden her, så ser dere litt til høyre her, som er interessant i seg selv. For her får dere forslag til engelske mesh-termer, hvis dere kikker bort på her. Mesh-termer står for Medical Subject Headings, og kan brukes blant annet i Medline og søke der. Når det gjelder oppgave 1, så har jeg jo sagt at det viktigste er at dere finner en fag- eller forskningsartikkel. Så nå skal jeg ikke gjøre så veldig komplisert her. Jeg skal rett og slett se på de søka jeg har fått ved å søke på fotsår i Svemed Plus, som analyserer nordiske tidsskrifter. Da kikker jeg litt ned på treffet her, og da finner jeg blant annet... Jeg finner jo en som jeg synes er litt interessant her, blant annet den med dokumentasjon av diabetes i hjemmesykepleien i Sverige. Jeg kunne lest den ved å trykke på her. Da kommer jeg rett inn til tidsskriftet og kan faktisk på høyre side velge PDF og får artikkelen opp i fulltekst ganske raskt. Jeg kunne vurdert om denne artikkelen her var noe for meg. Bare kikker sånn raskt over det vi kaller abstrakte som ligger øverst her. Dette går altså på sykepleiersdokumentasjon i hjemmesykepleien i forhold til pasienter med diabetes. Jeg merker meg det som står her, og lurer på om det kan være relevant for oppgave 1 som jeg skal skrive i videreutdanningen i SOR. Denne artikkelen sier altså noe om at det er mangelfull dokumentasjon når det gjelder pasientopplæring i forhold til å forebygge fotsår. Vi skal se nærmere på kritisk vurdering av artikler og forskning på neste samling, men på oppgave 1 så har jeg nok vært veldig raus og sagt at dere kan ta det dere vurderer som relevant for oppgaven deres, og ikke være for kritiske. Jeg velger å lukke ned den for å vise dere en annen artikkel som kunne vært interessant når jeg kikker nedover her. Jeg synes jo faktisk den her er ganske interessant, sånn umiddelbart. Diabetiske fottym og antall amputasjoner. Alle de artiklene som dere ser merket med les online kan dere gå direkte til og få opp i fulltekst. Jeg har lyst til å sjekke hva dette er for noe. Ja, dette er altså hverken en fag- eller forskningsartikkel, og kan derfor ikke være den selvvalgte artikkelen på oppgave 1. Det ser dere opp til i venstre hjørne her, at dette innlegget her kun er en kommentar. Så dette vil altså ikke være innenfor rammen av en fag- eller forskningsartikkel. Jeg kan gi dere et sånt lite tips til slutt. Hvis dere ser bort på her hvor det står mesh,
Så vil dere se at det søket jeg har gjort ga 113 treff, og hvor 88 er knyttet til diabetesfoten, 37 til sårtilheling, og så kunne vi også åpne her hvor det står vise fler, så fordeler disse 113 artiklene seg på ulike temaer til høyre. Da kunne dere valgt å for eksempel gå inn på trykksår, fordi det gjelder trykksår i oppgave 1 for min del. Fordelen med Svemed er at dere kan bruke norske ord og finne nordiske artikler. Og for noen så kan det være side mer enn nok til oppgave 1. Når jeg sier at Svemed søker i nordiske tidsskrifter, så betyr det ikke at noen av artiklene er på engelsk. Og det er fordi noen faktisk velger å skrive på engelsk i nordiske tidsskrifter. Så jeg kan ikke love at alle artiklene dere finner er skrevet på norsk, svensk eller dansk. Da tar vi en rask gjennomgang til slutt på å finne Svemed og gjøre et enkelt søk. Dere går altså først inn på internett. Vi går via bibliotekets område på internett. Vi velger S på linja her nede for Svemed pluss. Jeg må litt lenger ned på siden. Jeg velger Svemed pluss ny versjon. Og jeg bruker norsk søkeord og har valgt å bruke fotsår. Trykker på søk. Da får vi fram 113 treff, og hvor dere til høyre finner forslag til mesh-termer på engelsk, som dere da kan bruke i blant annet Medline til andre søk. Og de 113 treffa er delt inn i ulike typer sår og ulike typer områder som kan være relevant for oppgave 1 for din del. Da ønsker jeg deg bare lykke til!